Yeah, Your heart. 666, the number of the beast. Get off it. Tequila. Sambuca. Whiskey. Hey, the bang on. Hva smakte det? Det var veldig god boke. Det smakte mest av boka. Det lukta mest whisky. Det lukta mest tequila. Ja, men da har vi alle ingrediensene her. Det smakte lakris. Ok. Samme boka. For skyld av jeg smaker med en Guinness. Pedro, du next. Pedro. Jeg skal ikke ha noe 666. Vil du komme på 6? Ikke noen kombinasjon der.